Okej, då ska Tommy läsa gå. Så du bara går mot mig. Kom igen. Ett skritt. Vad är det du håller på med? Planlägger nästa episode. Men jag vet vad nästa episode kan handla om. För igår när Tommy kom hem från cykeltur, då kollapsade han helt för att han hade glömt att dricka. Så han klarade nästan att gå. 10 gånger 1 minut vid automax I starten och så var det 10 gånger 15 minuter. Jag hade full kontroll och så plötsligt under 8:e intervall då kollapsade kroppen min. Men jag hade spist gels genom hela efter. Ja, det gjorde det. Alltså sker detta här I konkurrensen så är jag fucked. Altså, det sånn at hvis jeg beveger meg bitterlig feil, så får jeg den krampen så at jeg tror det sprekker leggmusklene mine. Nå det mye klaging. Ja, en gang hvert 100 år kan du tåle klage da. Ok, da skal Tommy lære seg gå. Så du bare går mot meg. Kom igjen. Et skritt. Så ja, ett skritt I gangen. Nå skal du bare løpe en maraton. Spørs om jeg kanskje tar deg på løpinga. Sett på noen musikk, jeg skal drite. Neida, stakkars deg. Det ikke så lett når du får kramper I hele kroppen. Driver du deg nærdere igjen nå? Jeg vil finne ut hva det som skjedde med kroppen min. Altså, vi var ute på 5,5 timers tur, og jeg fikk jo krampe etter 4,5. Jeg driver å finne ut hvor mye salt jeg drakk, og hvor mye jeg egentlig drakk underveis. Sånn, temperaturen var klokka, vi startet klokka 6, og da var det 25 grader. Og så øker det opp mot 39 da jeg fikk krampe. Og så var siste, var liksom rett før jeg kom hjem, da var det 42 grader. Ok, så du tenker at du har drikket bra og spist bra, men likevel så var det noe som skjedde? Ja, og så drev jeg å sjekke liksom innholdet av salttablettene her da. Det som litt interessant at alle disse her har litt sånn litt forskjellige. Den her har 200 milligram per tablett, den her har 300 milligram, den her har utrolig nok 850 milligram. Dette her vanlig salt da. Så jeg vet egentlig, jeg driver å finne ut hvor mye den her har, og den her har ca. 400 milligram per serving. Jeg tok jo 3 salttabletter, men la oss si at jeg tok av den her, og la oss si at jeg har 1000 milligram I hele turen. Og så drakk jeg noen gels og sånne ting, og det, hver gel har jo ca. 60 milligram sodium. Så la oss si at jeg fikk meg 1500 opp mot 2000 milligram salt da. Men det som litt interessant, jeg driver og leser litt, litt sånn forskjellig, for at når det blir så varmt da, nærmere 40 grader, så mister man cirka en liter svett per time, og kanskje eventuelt mer. Jeg har jo ikke hatt noen svettetest, så jeg aner ikke hvor mye jeg mister, men hele drakta mi var jo helt hvit. Så la oss si at jeg har mistet en liter til 2 liter svett da, og jeg aner ikke hvor mye sodium det men la oss si at det et 1000 milligram per liter da. Jeg har vært ute I 5 timer. Så 5 ganger 2 liter jo 10 liter vann jeg har mistet. Jeg har drikket masse. Men 10 liter svett og hver liter svett har jo 1000 milligram. Så du har jo opp mot 10 000 milligram salttap da. Og jeg har jo fått I meg kanskje maks 2000. Så jeg har ikke peiling egentlig hvor mye man må ta inn salt og hvor mye man mister egentlig salt. Det veldig interessant. Så jeg driver å lese litt om det. Jeg skjønner. Ja, men det veldig interessant faktisk. Ja, det faktisk litt spennende. Så... Men du jo en svetter, så det uten tvil at du trenger... Du I øvre skikt I hvert fall. Kanskje jeg skal ta med den her ut. Den veier jo cirka 5 kilo da. Si salt. Og så bare... God idé. Ja. Tror du hadde sluttet å jobbe? Ja, det trodde jeg også.
Har vi regnet litt på det da? Vi jobbet jo fra 8 til 4 før, men vi trener jo like mange timer nå. Ja, vi er sjelden ferdig for 4 nå. Eneste forskjellen at før, inkludert de 8 timene, var liksom Instagram-sjekk, YouTube, sosiale medier, alt mulig. Men nå har vi faktisk ikke så mye tid, fordi på sykkelen så går det så jævlig fort at du har ikke tid til å sjekke Instagram. Eller i bassenget for en slags skyld. Har ikke telefon med deg der. Så det liksom mindre sosiale medietid nå enn det var før. Hvorfor er det derfor du er så lei deg? Ok, men seriøst, hva skal neste episode handle om? Tenkte kanskje det skulle handle om at du skulle fri da. Det er jo skuddår i år. Hvis du ikke gjør det, så må du vente 4 år til jeg skal bli mannen din. Ja, men jeg tror jeg tar sjansen. Nei, men helt seriøst, kanskje vi skal lage neste episode om det liksom arbeidet som ligger bak det prosjektet her da. Behind the scenes! Ja, kanskje det. Det er jo ikke så veldig mange som vet... Altså, jeg regnet jo litt. Jeg har liksom laget et sånn Excel-ark, da. Ja, bombe. Du, ja, vær så god nerd, kjør. Da vi bruker jo cirka 40-50 timer i uka på å lage vloggen. Og så bruker vi alt mellom 8-12 timer på å skaffe oss sponsorer og kommunisere med eksisterende. Og, altså, det å skaffe seg 1 million, det er jo ikke bare. Sant, ass. Million er mye. Og så i tillegg så skal vi gjøre det som vi synes er morsomst. Det er jo selvfølgelig følge treningsplanen vår. Det er jo cirka 25 timer i uka. Så alt dette plutselig blir jo en sånn... Alt mellom 10-12 timers arbeidsdager, da. Det er jo mye mer enn det vi gjorde før. Ja, når du sier det på den måten der, så. Jeg som trodde jeg skulle på ferie og fri. Vacation gone wrong. Så egentlig, største forskjellen, vet du hva det er? Det er at før jobbet vi fra 8-4. Og så kom vi hjem, så var liksom... Var sikker på at pengene kommer inn på kontoen. Men nå jobber vi fra 8-4, kommer vi hjem, og da må vi starte jobbet. Det er kjedelig at penger ikke bare vokser på træret. Ja, men vi går all in, vi. Ja, vi har gått all in. Vi har byttet ut den der komfortable livsstilen vår med cirka 18 kvadrat, 45 grader inni der, med en vifte, primitivt liv, vaske med hånd, koke vann i kasserolle før vi kan drikke, for å liksom spare de 2 eurone. Det er all in, det. Det er all in, men hvor hardt all in har du gått på å vaske klær du egentlig? Og han kikker ned, skamfull. Da fikk vi det alle sammen det svaret. Men det er jo ikke sånn at vi er fattige, men på en måte så later vi som vi er det. Og det, alt dette her gjør vi jo bare for å kunne svømme, sykle, løpe hvor vi vil, med hvem vi vil. Sant, ass, influenseren. Ja, men i forhold til ekstravarket mitt, så jobber vi over 70 timer i uka. Så det er hardt å være influenser. Men det er ikke rart at Sofie og Lise blir sliten innimellom. Den krever jo mindre arbeid, utholdenhet og vise hud enn å gjøre en armen, da. Du, forresten. Kanskje det kan bli neste vlogg? Behind the scenes, og du som sitter der. Bare deg, i hele filmen. Ja, hva er det som er feil med det? Ja, men skulle ikke neste vlogg være på engelsk, ja? Vi hadde fått så mye kommentarer om at det var bra at det var på engelsk. Ok, Mr. Armani, finish this in English. Hva skal jeg si? My dear followers, thank you so much for watching us. We will be back next week. XOXO, Karoline and Tommy. Å, herregud.